og hjertelig velkommen til en vlogg. Nå er det dritlenge siden jeg har postet sist. Jeg skal gjøre veldig mye gøy denne uka, så bli med på denne uken. Det var en rar intro, men det får gå. Nå skal jeg ta VIP-en. Ha det bra! Nå har jeg vært og tatt VIP-er. Jeg ble kjempefornøyd. Hun heter Vipperos. Nå er seriøst den søteste dama jeg har tatt Vipperos. Jeg anbefaler alle å gå og sjekke ut Instagramen hennes. Jeg synes det er så flaut å vlogge foran så mange. Men nå skal jeg i hvert fall ta bussen hjem. Sorry for at denne vloggen blir rotete, men nå har jeg klippet håret, og tidligere denne uka så tok Vipper. Jeg har ikke gjort så veldig mye mer denne uka, det er derfor jeg har vlogget veldig lite. Men nå er jeg på Gråsolsson og venter på trykken. Jeg har kommet hjem. Jeg ser ingen. Hvor er de? Er de synlige eller hva? Det finnes ingen synlige mennesker, det er du. Hei, hører noe om meg? Kan noen si meg et svar, eller? Ok, jeg fikk rettet håret mitt. Jeg orket ikke å stalle og litt sånn, men jeg har sett nå at hun klippte jo lugg. Ja, man tør ikke så. Men i sted fikk jeg en melding om at pakken fra Chiquelle har kommet. Tenker å bare vise hva jeg har fått. Og ja, jeg har en rabattkode til dere som er LYNNE20. Og da får dere 20% rabatt på alt utenom sånne salgsprodukter. Men vet du hva jeg bestilte meg? Det første jeg har bestilt fra Chiquelle er en sånn magetopp-ish genser. Som har sånn sløyfe ting bak. For den her er litt sånn cropped, jeg kan prøve den på etterpå. Dritfin, og stoffet var skikkelig bra. Den her var dritfin, eller hvertfall på nettsiden. Oh my god! Ok, så dette her er en sånn off-shoulder kjole. Jeg kan også prøve den på etterpå. Og så har den sånn her stoff, og er veldig sånn stretchy. Og så har den sånn puff nede. Og herregud, den her var dritfin. Til å ta feil. Det her skulle ikke ha. Men, det her er da en svart vest. Den her har jeg ikke bestilt. Jeg er ikke sånn vestperson, så den her kommer jeg mest sannsynlig til å selge på Thais eller noe. Siste ting. Å, herregud, den var fin! Oh my god, den har puter i skuldrene. Og så er den sånn tett sittende liksom ved magen. Og så går den liksom ut. Men nå tenker jeg å prøve alt. Nå skal jeg i hvert fall legge meg, og i morgen blir det en litt mer vloggedag. Da tenkte jeg å vlogge litt mer. Nå skal jeg bare ta sminken og legge meg, så vi snakkes egentlig i morgen. Ok, nå er det ny dag, og nå står vi utenfor Hush Percy. Og nå skal vi... Nei, jeg vil ikke. Jeg vil ikke, seriøst, jeg vil ikke. Ok, nå skal vi ta bubble piercing, så nå må vi egentlig bare inn, og så får dere være med på
får du være med på det? Ok, jeg er dritredd. Det kommer til å gjøre vondt. Hva kjemper du? Jeg begynner å skjelle. Jeg gruer meg. Sånn er det. Hei, hallo! Gjør det veldig vondt? Nei, da, det går veldig vondt. Spend my coin for sure. Ok, gå og se et feil. Det er viktig at den blir bra. Ja, så skal du få hoppe opp og ligge på den benken der. Sitt først. Jeg er så redd. Det går ikke bra. Skifte hansken. Går det bra? Ja. Den rekker til tre, bare gjør det. Gikk det bra? Sånn. Ok, det her var så... Jeg trodde du skulle gjøre så mye bedre. Det er bra. Det ble litt kul. Ok, opp og stå, skal vi se hvordan det blir. Oh my god, det ble dritfull! Nabberen? Ja. Men senere den blir kortere, så kommer den ligge bedre inntil da. Ja. Nå er det hjemme litt en tur. Ok, nå har vi tatt navel piercing. Nå er det sånn plaster over da. Men ja, nå har vi i hvert fall tatt navel piercing, og jeg ble dritfornøyd, og de var så snille. Og til dere som lurte, så tar jeg det på Porsche piercing. Det gjorde ikke så vondt som få skade til. Nå skal vi egentlig bare dra til byen og shoppe litt, tenkte vi. Og spise eller et eller annet. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. Nå er det en ny dag. Det er vel ikke morgen, klokka er snart 4, tror jeg. Men, i går så glemte jeg å vlogge fordi vi møtte noen venner i byen. Så dro vi og spiste, og så dro vi hjem til den ene, og så skjedde egentlig ingenting mer den kvelden. Så jeg orket ikke å vlogge, men nå er jeg i hvert fall hjemme. Jeg gikk ut og tatt noen bilder, og jeg ble veldig fornøyd. Så de bildene tror jeg skal legge ut etterpå. Ja, jeg ble dritfornøyd, så det var veldig gøy. Men jeg tenker også å ha en liten Q&A på, men jeg vet ikke om jeg kommer til å vlogge denne dagen også. Men nå skal jeg i hvert fall redigere, og så skal jeg lage en Q&A. Så ja. Ok, jeg spurte dere på Instagram om dere kunne sende inn spørsmål, og jeg fikk en del. Ok, hvorfor har du hatt en pause fra YouTube? Jeg vet ikke, fordi jeg synes det var litt kjedelig. Og så tar det ganske lang tid. Altså, jeg får veldig mange spørsmål om sånn hvorfor jeg ikke liker meg lenger, og sånn. Og jeg laget en video om liksom alt, og hvorfor jeg sluttet, og alt sånn. På YouTube.
Jeg kan linke den nede i infoboksen, så kan dere bare se den videoen. Har du kjæreste? Ja. Fake! Nei, det er tull. Jeg har ikke kjæreste. Hvilke parfymer bruker du? Jeg kan sette inn bilder av hvilke parfymer jeg bruker. Eller det er de to jeg bruker mest, da. Hva skjer med EF språkreise? Det får dere svar på i neste video, fordi jeg skulle egentlig dra i fjor. Men det ble ikke noe av på grunn av korona, så det ble veldig vanskelig og sånt. Men det kommer en ny video snart, og den handler om EF. Hvordan er det så tynn, og hva er treningsrutinene? Jeg har veldig høy forbrenning. Jeg spiser liksom mackeren hver eneste dag. Så, ja. Det er ikke noe jeg gjør. Var det vondt å ta piercing? Jeg syntes helt ærlig det ikke gjorde vondt. Men når hun skulle ta på den ringen eller den øredobben som skal inn i navlen, det synes jeg gjorde litt vondt. Jeg synes ikke liksom, stikket gjorde vondt. Jeg er dritpyse når det gjelder sånne her, å ta hullet øret og alt sånt. Så jeg ble faktisk skikkelig overrasket. Fikk du bedre eller dårligere snitt enn i fjor? Jeg fikk dårligere snitt på skolen. Ja. Hva av sminke bruker du på skolen? Bronzer, litt på bryna, blush. Ja. Hvordan ser en typisk dag ut for deg? Skole, trening, sove. Det er en typisk kjedelig dag. Men noen dager, som for eksempel denne uka, så har jeg fått pakker. Jeg har vært i møter. Jeg har fått navel piercing, farget håret, klippet meg, vært litt ute i byen og shoppet litt sånn. Forresten, i går så kjøpte jeg en ny BH og denne buksa. Så det var det jeg kjøpte i går egentlig. Har du sovnet i Teams-møter og så videre før? Ja, det har jeg gjort veldig mange ganger. Det er ikke noe bra. Det er drittkjedelig. Ser du på mye norsk reality, og hva synes du er best? Jeg ser jo på alt av norsk reality. Jeg liker kanskje best sånn X on the Beach og Paradise Hotel. Altså, se på de kule brillene her. Hvis de her koster over 500 kroner, ja, de gjør du vel. Hvis du har lyst på like briller som meg, så er det bare å bruke koden min, AndreaL20, så får du 20% rabatt på disse her, hvis de koster over 500 kroner. Det gjør du vel. Men, tusen takk for at dere så på denne videoen. Oi, gjerne legge igjen en tommel opp hvis dere likte den. Og gjerne abonner på kanalen min hvis dere også har lyst til å se på slike videoer som dette. Så hadde jeg blitt veldig, veldig glad. Men det var denne videoen, så snakkes vi i neste video. Den kommer ut veldig snart. Ha det!